Jeg må fortelle en hemmelighet. Det er fredag i dag. Hei sånn, folkens. Velkommen tilbake til min planet. Litt grogge i halsen i dag. Kanskje ikke jeg har drukket nok. Need to get my drink on, you know. Anyways, det er på tide med en liten fredagsvlogg. Sist gang så var vi ute på tur med Pax. I dag blir det litt mer sånn casual, chill. Bare snakke litt med dere. Det vil si snakke med kameraet mitt, som representerer dere som ser på. Så hei, håper det står bra til med det. Det er et par nye ting som skal skje på kanalen fremover. Blant annet så blir det noen collabs. Det blir i hvert fall en collab nå i nærmeste fremtid med en fyr. Han er ganske nyoppstartet på YouTube, han også, men han har en kanal som vokser fort. Vi kan vel si det slik at han er en nordlending med mye på hjertet. Og hvis du er litt aktiv på YouTube og sånt, så vet du kanskje hvem han er. Om du ikke vet hvem han er, så kommer du nok til å finne ut det i løpet av de neste ukene uansett. Vi skal planlegge litt noe i helga, forhåpentligvis. Hvis vi klarer å koordinere oss, slik at begge har tid. Så det blir gøy! Jeg gleder meg skikkelig til det. Jeg har lyst til å prøve å satse litt på forskjellige collabs fremover med andre YouTuberer. Og ikke bare sitte alene og spille og kokulure hele tiden. Så det blir nice. Det blir nice. Nå har jeg akkurat spilt inn et par videoer til kanalen. Et par sånne rare videoer. For helt ærlig så er det kanskje de rareste videoene jeg har spilt inn. Stolen knirker. Her er dags dato. Og de er såpass rar. Og jeg mener ikke rar og liksom morsom, men de er så rar og muligens kjedelig at det ikke sikkert kommer på kanalen igjen. Sånn, bortsett fra det, så må vi kanskje ta og gi litt oppmerksomhet til det faktum at vi har rundet 300 subscribers. Det er skikkelig kult. Skal vi se. Au. Åh, albumen min. 311 subscribers. Så tusen hjertelig takk til alle nye som har kommet til kanalen, og alle som har støttet meg siden jeg startet opp med det her. Det er utrolig gøy å se at det veks. Det hjelper jo veldig på motivasjonen når man driver med YouTube, at du ser at folk på en måte ser pris på det, og at de har lyst til å følge med videre og sånn. Så det er veldig kult. Tusen takk for det. Det er litt dårlig lys, det er litt mørkt inne her, så jeg må stå opp med vinduet for at dere skal se meg bra. Yow! Har du ikke lyst til å se hva jeg lagde meg til middag i dag, eller? Jeg er ganske solgt. Kyllingsalat, yeah! Jeg er veldig, veldig glad i kyllingsalat, og faen hvor mørkt det var da. Hjelp dette litt da. Bitt litt. Sette den salaten i kjøleskapet så den ikke blir ødelagt. Da har jeg liksom middag neste tre dagene, mest sannsynlig, med den skåla der. Håper dere er stolte av meg som har laget noe annet til middag enn fjordene. Ellers så driver jeg fremdeles og jobber med å få produsert disse t-skjortene. Det tar sin tid. Jeg vil selvfølgelig at kvaliteten skal være så bra som mulig. Så derfor har jeg testet ut litt forskjellige t-skjorter, sendt dem i retur og klager og litt sånn forskjellig. Fordi at hvis jeg først skal selge noen skjorter her på kanalen, så blir det ikke aktuelt for meg å selge et produkt som har ræva kvalitet. Nå er det faktisk bare én måned igjen. Eller, vent litt. Det er cirka én måned igjen til retrospillmessen nå. Det begynner å nærme seg med stormskritt, og det blir utrolig kult! Jeg har snakket med så mange forskjellige folk nå, både fra samlergrupper på Facebook og Retro 1 og andre YouTuberer som skal dit også. Så det blir utrolig kult å få møte alle sammen. Jeg kjenner jeg får nesten litt sånn prestasjonsangst. Jeg blir nesten litt nervøs for å møte så mange nye folk, men alle sammen virker veldig hyggelige da, så hvis du skal på retrospillmessen og du ser meg der, så er det bare å komme bort og si hallo! Så kan vi slå av en prat, eller kanskje spille litt spill og sånn. Det har vært kult. Kult. Så driver vi jo med en ny serie nå på kanalen. Jeg har lagt ut én episode så langt bare. Det er ARK Survival Evolved, som er et dinosaurspill. Survival-spill. Som jeg synes virker veldig kult. Forløpig i hvert fall. Så jeg håper at dere liker den serien, og at det blir underholdende for dere å se på den også. For det er et spill som jeg har veldig lyst til å spille selv også. Ellers så driver vi og planlegger å bygge et nytt hus i The Sims, om ikke så alt for lenge. Det tar litt tid, så det må planlegges litt. Ja, jeg tror rett og slett det var det jeg hadde på hjertet i dag.
Det blir en liten kort fredagsvlogg i dag. Så jeg håper du får en superstrålende flott helg, at du får spilt noe kult spill, eller sett noe bra filmer, eller hengt med kompisene og venninnene dine. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi ses i neste video. Ha det bra!